Åh, shit, Iver! Ja, ja! Ja! This summer, we were on a fishing expedition to this Norwegian fjord. Det er en svær isbre. The trip to get there was a long one, but really nice. We had rented a boat to get out on a beautiful fjord. The goal was to catch a long-nosed skate. A big, flat, deep-sea fish with a tail and pointy nose. Kom igjen! Den gikk. Jeg mistet hele. Hva mener du? Nei. Den tok taklet. Tok hele taklet ditt. Nei. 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 Helt lett. Du sveier opp da. Men den tok jo taklet mitt. Da spiser jo. Den har jo den i munnen nå. Da må vi få den. Det er ikke sikkert han vil spise når han har en metalldings i munnen. Jeg håper. Jeg skulle. After that lost fish, we felt a bit sad. But luckily, we know how to cheer ourselves up. Det var ingenting. Jo, det var noe som hang. Mer oliver. Ja, men... Det ser veldig smart ut. Seriøst, Iver. And soon, we got another solid bite. Hæ? Kødder du nå? Er det sant? Ja. 7 kilos, pappa! Hvordan skal vi gjøre det? Du må jo kuppe snøren, du! Dobbel drilling! The skates were really hungry this afternoon. Se på den! Ja, ja! Åpne munnen! Nå kjører vi! Nydelig! Den er dritsvær! Dårlig magen, eller? In this short session, we caught 4 really big long-nose skates. It turned out to be a perfect day. And here we go! Min gode. Yay! I made it! Hold blank! Ja! Ja! So what do you think? Ja. Iver! Ja! Eggy! Det var helt eggstremt! Thanks for watching!